Den neste låta, den fra USA, fra 1954. Litt artig historie hvordan den låta her ble til. Den skrevet av Bob Merrill, amerikansk komponist. Og han hadde da tatt på seg jobben å skrive låter til en meget charmerende og fenomenal sangerinne som heter Rosemary Clooney. Men Rosemary, hun sto i studio og manglet en låt, og Bob Merrill var ikke å se. Han satt da på en italiensk restaurant i New York og svetta og skrev noter på en serviett på kursfarterlivet. Fant en telefonautomat og ringte studio og fikk tak i pianisten og sang låta på telefon til pianisten som da bare var låta, og en time etterpå så spilte de inn låta. Sånn ble den låta her til. Kåre fikk tak i den servietten og tok av utgangspunkt i det. Det er jeg som har skrevet det her. Det er jeg som skrev det. Du fikk tak i servietten, men jeg fikk det av deg. Sånn var det. Ja, jeg savnet det. Vi skal i hvert fall spille en annen Italiano. Italia.